Hei og velkommen til Norway Twins. Jeg er Pia, og i dag så har vi en matinnkjøpsvideo. Dette er på en måte innhandlingen til juletida, så det er derfor dere kommer til å se et par sånne juleting. For at vi har vært på Eurocash, og det var utrolig mange bra tilbud. Hvis dere hører noe sånn during i bakgrunnen, så er det oppvaskmaskinen vår som står og går, så jeg håper ikke det er for forstyrrende. For det første så kjøpte vi 4 4-pakk med Pepsi Max og 2 4-pakk med Cola Zero, sånn at vi skulle ha nok med drikke i jula. Vi begynner foran dette her. De hadde en sånn stor pakke med After 8 til 25 kroner. Det er helt vilt, og det her er favorittsjokoladen min å spise i jula, så da måtte vi jo bare ta med den, for noe godt må vi jo ha. Til 2 kroner så hadde de taco-marinade, men det her er sånn flytende, det er ikke det krydder, det er noen flytende greier. Så vi tenkte at ja, vi tar med 3 pakker og så smaker. Vi kjøpte 4 med mozzarellaost. Jeg har på følelse at mozzarellaost er noe vi kjøper hver gang vi er i Sverige, så det har dere sett før. Det var 2 for 10 av disse 6 pakkene med bagetter, så vi kjøpte til å ha i jula og juledagene. Så har vi kjøpt 2 pakker med bacon. De har kjøpt på Maximat forresten. Det var 2 for 15 på cherrytomatene, og dere vet jo at jeg elsker cherrytomater, så vi tok med 2 pakker av den. Et nett med avokado. Et nett med ferske rosenkål, for den bruker vi, og så lager vi en veldig god sånn tilbehørsrett ting som vi skal ha på lille julaften. Jeg har kjøpt en rød paprika som jeg skal ha med på jobb. Guro er jo kjempeglad i dadler, dadler som er pakket inn i bacon, så hun har kjøpt det så hun kan lage det som noen snacks eller noe sånt noe i jula. Så fant vi ProPud. De har fått ProPud med lussekattsmak. Så jeg kjøpte 2 stykker, så jeg skal ha en hver å smake på. Og så fant jeg en med creamy hazelnut. Og jeg er veldig glad i sånn hasselnøtt og sånne ting, så jeg tenkte at jeg skulle prøve å smake på den. Så har vi kjøpt 2 av denne condensed milk-tingen som Guro bruker til baking. Siden det er jul, så må vi alltid ha et eller annet sånn sjokoladepålegg i huset, og vi fant den her, så jeg tenkte, ja, vi prøver den. Porsjonspakker med Oboi kakao. De hadde 3 for 30 av sånne pakker med pasta, så da kjøpte vi selvfølgelig 3. Vi kjøpte 2 med jus, det er 1 med ananasjus og 1 med appelsinjus. Det var 2 for 38. Så trengte vi mer candy canes, for det bruker vi til kakao. Den kostet 12 kroner, det er jo mye billigere enn her. Det var 2 for 30 på mac and cheese'en. Dette er ikke det merket jeg synes er best, men vi er ikke kresne. Vi har smakt dem her før, og de er gode dem også. Knekkebrød som jeg skal ta med til jobben. De hadde servietter til 10 kroner pakka, så vi kjøpte litt sånn morsomme. Og litt mer sånn fin servietter som vi har til lillejulaften og julaften. Tomatene til Guro var det 2 for 59. Altså, du får da 6 bokser med tomater for 59 kroner, og det her er favorittmerket vårt på hakka tomater. De er absolutt best. Vi kjøpte en stor brieost. Under her så står en 24-pakk med egg som vi kjøpte. Så den her skal jeg bare ha til middag i morgen, tenkte jeg. Sammen nå selvfølgelig, men det er bare en sånn potet. Sånn fløtegratinert poteter. Den der hadde de til et tilbud på, så du kunne få 4 stykker for 99 kroner. Men jeg kjøpte bare 1, for jeg trengte liksom ikke 4 stykker, følte jeg. Og vi tror jeg ikke, vi kommer ikke til å ha plass i fryseren. På knorrsaus så var det 2 for 20, så vi kjøpte en 3-pakk med bernesaus og en 3-pakk med fløtesaus. Og så har vi kjøpt noen kjeks som vi skal ha til jula for å ha sammen med osten. Og for 30 kroner så fikk vi den pakka her. Det er med sånne små juicebokser vi har hatt med pære før. Men det er helt vilt at det koster bare 30 kroner. Jeg kan ikke fatte og forstå at det er mulig en gang. Så denne gangen så har vi da kjøpt med appelsinsmak for å sjekke om den er god. Hvis ikke så kjøper vi bare pære igjen neste gang. Det var det vi kjøpte på Eurocash og litt på Maximat den Sverige-turen her. Trykk liker hvis dere liker denne type videoer, og så skal vi gjøre det. Nå skal jeg og Guro fra og med januar, så skal vi gå litt mer inn på budsjett og litt sånn. Så det kan hende det blir en del interessante videoer ut av det. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!